Vi skal ta om gitarbaserte låter for deg. Nils Ole Lonsdal på bass. Dag Erland Kittelsen på tromma etter Petter Stokstad. Let's get funky! We'll be right back.
of artisten Prince. Jeg digger altså bra på musikk. Men nå skal vi ta en låt vi har skrevet selv, en liten sånn sommersak. Vi må jo få pulleret litt også. Hvis den bare ser på nyheter, så blir den ganske tung. Men det er bra vi sitter bare i sofaen og ser på nyheter. Vi gjør jo noe for at folk skal få det bedre også. Nå skal jeg slutte å snakke som en spiller. Låta vi har skrevet, det er ikke vet at dere. Way Down. Invitasjonen, må jeg si. Og til guttene i bandet som også blir med meg og spiller og pisser på. Vi skal avslutte med Love Down Dirty Shame, en låt av Mr. Jimmy Witherspoon.
Skru opp så god litt av starten. Peter Skogstaden!